Da er vi på en åpen slette, Rolf. Er det fugl her? Nå har vi gammel furuskog innover sånn. Så er det åpen terren nedover der. Litt glisten skog og litt lavere skog. Og i kantzonen her, så drar fuglen fordelen av skjulet som er litt lenger i kattskogen der, og så bær og mat, lyng, som er inne i den åpne, lysåpne furuskogen, hvor det ikke er skjult. Så her kan han, en kantzone er veldig hotspot for en jeger, uansett nesten. Her kan fuglen velge mellom to biotoper på kort tid, og dra nytte av de fordelene de gir. Sant, Gustav? Det heter du.